Og velkommen tilbake igjen til Andre Siden podcast her med meg og Klaus Lundekvam. Tusen takk for vi kunne kjøre en liten seanse til her. Så vi var jo så godt i det. Ja, det var bare hyggelig. Nå har det vært mye alvor om livet og om utfordringer med både mental helse og rus og sånne ting. Så kanskje vi skal snakke litt fotball. Ja, litt fotball også hadde jo vært gøy. Det har jeg alltid følt med i fotballsverden. Så det digger jeg. Og litt sånn, vi har jo snakket om endring og det å bygge identitet og kultur. Og da tenkte jeg jo på Brann. Ja. Det er jo en klubb som trenger litt tilfriskning. Jeg vet ikke hvor mye du tør å si om det som kanskje kjenner litt folk der oppe. Men hva tror du skal til der for å få en endring? Nei, de har jo hatt en stor grad av endring i mange år. Føler jeg, med både utskiftninger av hovedtrener og folk i administrasjonen. Men de har liksom ikke fått det til. Og de har liksom ikke klart å få det sportslige på rett kjøl. Og det skyldes nok mange ting, tror jeg. Som du er inne på innledningsvis, identitet er noe vesentlig i fotball. Det å ha en gruppe spillere, det å ha en hel klubb som står for en type fotballfaglig rød tråd er noe veldig viktig som jeg føler at Brann ikke har hatt eller har. Og det har vel nok vist historien også at selv under Lars Arne Nilsen i mange år så var det vel aldri noen unge gutter som slapp til. Og da er det vel litt sånn mot sin hensikt å drive et akademi og en utviklingsavdeling der de bruker masse ressurser på å utvikle unge spillere når de aldri slipper til, og de kanskje har en helt annen spillestil på A-laget enn de trener på i de yngre rekker. Så, men nå har de jo kjørt seg inn i et hjørne der det er vanskelig å komme seg ut av, rett og slett. Og jeg tror nok vi skal være ærlige nok og si at de er ikke bedre. Nei, det ser vi. Det er jo der, men det er jo elementer i det fotballaget og i de spillerne de har der oppe som jeg er helt sikker på at de kan vinne fotballkamper med det laget og den troppen. Nå har de mistet mye selvtillit, og selvtillit har mye å si i fotball. Og så har de dessverre ikke så mange av disse ledertyperne i klubben ut på banen. De trenger det. Men nå kommer jo han tilbake igjen. Helt Nilsen. Ikke han litt sånn riv igjen? Jo, det er han nok. Og jeg håper han kan ha en positiv innflytelse på det og den kommunikasjonsbiten av det som trengs. Så vet jeg ikke, jeg har ikke følt han i Danmark, men jeg håper han har noe sportslig å bidra med også, selvfølgelig. Jeg er jo selvfølgelig, har et hjerte i Brann og ønsker at klubben kan kunne overleve denne sesongen, selv om det ser vanskelig ut. Kan kanskje redningen være at det er to-tre lag og andre to-tre lag som er veldig svake. At de ikke trenger all verdens med poeng. Men de må nok starte nå mot Sandefjord og ta tre poeng hjemme. Det er nok livsviktig. Så håper jeg selvfølgelig at de overlever og de kan snu denne negative trenden som de er inne i. Fordi at Det er jo bare veldig, veldig trist for Bergen og for Brann, og begge de partene trenger hverandre. Ja, og for norsk fotball også, egentlig, tenker jeg. Altså, Brann burde jo hatt et fyrtårn som skulle vært der oppe, altså med engasjement og fans. Altså, ser jo, det er jo en grunn for de er på TV hele tiden, for dette er jo populære kamper med Brann. Ja, Brann vil alltid være en stor aktør i norsk fotball, og det bør klubben også gjenkjenne, og
Ja, derfor er det så umåtelig trist å se at de ligger der de ligger. Men det har nok blitt gjort en del dårlige vurderinger i mange år der oppe, dessverre. Så håper de finner veien ut av det hullet. Håper jeg også at de gjør. Og det hadde vært en glede å kunne hjelpe de litt med det, men de vet ofte best selv. Ja. Men jeg tenker sånn, du har jo mye fotballfaglig kompetanse. For det er jo lett å glemme som du, hvis man sitter og ser på sofaen hjemme sånn, ja, han skulle gjort sånn, ja, det gjelder lett sånn. Det er jo ikke lett dette, og så få ut altså det psykologiske spillet, sant? Hvordan snur du en sånn trend så det der, altså når det går rett til helvete, for å si det rett ut, sant? Og så skal du snu og motivere. Du har vært en ledergruppe i forskjellige garderober, sant? På landslag og Southampton. Hvor begynner du da, liksom? Nei, mine første år i Premier League er vel kanskje de årene jeg lærte mest om mekanismene av hva som er viktig i fotball. Da var vi på papiret et nedrykkslag hvert eneste år. Men vi hadde noe som veldig få andre hadde. Vi var villige til å dø for hverandre. Vi hadde en moral i garderoben som var var helt fantastisk. Og kan du skape en garderobe og en treningskultur der du forplanter dette her med at jeg skal faen meg ikke skuffe lagkameratene mine. Jeg skal ikke skuffe han som sitter for siden meg i garderoben. Får du den holdningen inn, så kan du flytte fjell sammen. Uavhengig av, selvfølgelig skal du ha noen kvaliteter i laget, men det skal faen ikke stå på at de ikke skal jobbe, eller du skal ikke tape fotballkamper på grunn av innsats. Det er jo fotballs A, ikke det? Det altså, er fotballs elementær. Ja. Men det å kunne snu det når du først er der nede, det er selvfølgelig vanskelig. Men det eneste de kan gjøre, det er å trene steinhardt. Det er å være positive. Det er å backe hverandre og stå sammen. Og så klare å skape en veldig tydelig identitet herfra ut sesongen. På at dette står vi for, dette skal vi være trygge på. For det jeg ser nå, det er ingen identitet. Det er spillere som er utpå der som ikke vet hva de gjør på utpå der. Og da vil det være rett og slett tilfeldigheter som gjør om de vinner fotballkamper eller ikke. Så de måtte tilbake til en veldig klar rød tråd i hvordan de ønsker å opptre, sånn at spillerne føler seg trygge i det. Og så jobbe knallhardt ut fra det. Og så være utelukkende positiv med hverandre. For det er bare spillergruppen som kan klare å komme seg ut av dette med da et sterkt trenerapparat som står deg i ryggen. Ja, nei, for det er jo noe, det er jo, vi er tilbake til den endringssnakket, sånn focus on the good, sånn, trykker på de friske knappene. Og dette er jo alle de guttene som er der oppe, eller mennene, det er jo folk som kan spille fotball. Altså, de kan jo spille en ball, sant? Det er jo en grunn for at de er der de er, sant? Altså, jeg tenker, og det er derfor jeg sier det er mer kvalitet i det fotballaget enn de viser i dag. Men med selvfølgelig dårlig selvtillit og mangel av nettopp en identitet, arbeidsoppgaver, enkle arbeidsoppgaver, så ser de ut som de er falt ned for et tre. For når jeg ser på det, så ser jeg kaos. Men det er jo det å få kontroll i kaoset når alt går gale, altså, og da er jo det stikkordet, tenker jeg, arbeidsoppgaver, sånn. Spille den ball, du skal gjøre det og sånn, ja. Være trygg på det og kunne være få inn den der fanivolske holdningen og viljen på at jeg skal faen meg gi alt, og jeg skal ikke skuffe mine lagkammerater. Eller skuffe meg selv. Jeg synes det alltid må ha en Ferguson, sant? Don't let yourself down. Det synes jeg var en fin måte. Det er jo litt sånn, det er så mange overførbare også til livet i fotball. Jeg føler det alltid en metafor for livet i fotball. Det er liksom sånn, jeg husker så mange av mine år også som kaptein for Southampton, og hvor forskjellig vi er,
Jeg mener jo i dagens toppfotball at det viktigste, noe av det aller viktigste som egenskap av disse managerne som styrer disse storklubbene i dag, er den pedagogiske tilnærmingen til spillerne dine, til spillergruppen din. Av at å skape den der helhetsfølelsen av at alle er med på denne reisen. Alle er med på den fotballfilosofien, den måten vi skal spille fotball på. Og klarer du det, så har du veldig gode sjanser til å vinne fotballkamper. Som sagt, det er veldig lett å komme ut forbi det der, og så mister du litt selvtillit, og så begynner det hakking på spillere innad, og så danner det seg små grupperinger i garderoben, og da er løpet kjørt. Mistet garderoben, som de pleier å si, sant? Ja, og da vil ikke spillerne heller være ut på der, de vil spille bare for seg selv. Og det er oppskriften på nedrykk. Du får krysse fingrene for Brann der, så. Det gjør vi, og jeg, som sagt, jeg har hjertet i klubben, og jeg ønsker de alt godt, og jeg håper virkelig at de kommer seg ut av dette. Og de bør ha, som sagt, nok kvalitet til å vinne fotballkamper. Det er jeg helt overbevist om. Så og så tror jeg at denne sesongen vil være kanskje heldig at det er 2-3 andre lag som ikke vil ta så mange poeng. Det minst dårlige i hvert fall, ja. Det er noe der også. Men det jeg tenker på litt dette med disse unge talentene, sant? Du har et akademi. Jeg ser jo fotball, sant? Jeg var også så, en svogere min er jo trener oppe i Fana på gutter U18, mener jeg. Alexander. Og han ser jo hvordan de der spiller. Det er jo, fotball er jo helt annerledes. Bare nå er jeg 40 da. Men vi spilte litt sånn på junior elite og greier, sant? Altså, bare det tekniske, bevegelsene, styrken, altså bevegeligheten. Altså, og vi får jo fram noen gode norske talenter etter hvert, sant? Både på internasjonalt nivå, men ikke på Brann gjerne. Nei. Skjønner du hva jeg mener? Hva er det da? Jeg har jo følt i mange år at du kom jo gjennom Brann, sant? Og lokal er jo Østevold, men det er jo Vestland da. Men hva er det som gjør at, hvorfor får ikke vi disse frem? Vi skulle jo hatt Huseklepp kanskje, altså, men det er jo litt sånn. Nei, det er jo litt påfall, synes jeg, at Hordaland er en av de svakeste fotballkommunene i landet. Ja. Og det, ja, det er nok mange ting som skyldes det, men jeg tror at mangel på samarbeid er en av faktorene for at vi ikke får det til i denne byen, fordi at jeg tenker at byen er for liten til å rivalisere seg. Du vil ha en storebror som heter Sportsklubben Brann uansett. De vil være den store klubben i denne byen uansett. Merkenavn, altså. Ja. Ja. Og da tenker jeg at jeg hadde gått i et tett samarbeid med de nest beste klubbene i Bergensområdet. Som Nest Sotra, som Åsane, Fyllingen, Fana og de klubbene, og gjort et klart samarbeid på at de nest beste i Brann får den beste matchingen til enhver tid. Men som sagt, nå har Brann hatt en del trenere som har stått for en type fotball som i mine øyne kanskje ikke er så moderne. Men jeg er jo helt enig at fotball har jo tatt kvantesteg. Jeg fikk jo med meg en enorm utvikling fra midten av 90-tallet til jeg sluttet i 2008, gjennom Premier League, når Arsene Wenger kom inn og tok over
med fokus på kosthold, med fokus på veldig mye andre ting enn bare fotball, som tok fotball til helt nye nivåer. Du ser den farten så god. Altså, du ser så på fotball fra gammelt da, så bare på mimret litt og så litt Italia 90, sant? Absolutt. Det er jo helt annerledes, kroppsformer på spillerne, alt er jo... Så utviklingen er jo, og jeg har jo vært tilbake så Hampton har sett på anlegget deres og hvordan den klubben har utviklet seg siden jeg var der, og det er jo fantastisk. Det er ingenting som er utelatt til tilfellighetene lenger. Så de får jo en oppfølging som er helt eventyrlig. Men det koker jo ner til vilje. Og var det noe jeg hadde som fotballspiller som karakteriserte meg som både menneske og fotballspiller, så var det at jeg var ekstremt ærgjerrig. Jeg var aldri fornøyd. Jeg strakk meg. Uansett hva jeg oppnådde, så satte jeg nye mål. Ja. Og for meg å bli A-lagsspiller i Brann var kjempeflott. Men jeg var ikke ferdig der. Og jeg var heller ikke ferdig den dagen jeg satt mine bein i Premier League. Men der måtte jeg lære fort. Det er en overgang. Ja, for der var en overgang som var helt vill. Husker jeg veldig godt. Så der måtte jeg lære veldig fort. Men at jeg skulle være der bort i 14 år og bli den nordmann som har spilt flest Premier League-kamper, det hadde jeg jo aldri drømt om. Men det hadde med viljestyrken min og ærgjerrigheten som jeg hadde og sulten, fanskapen for å virkelig nå opp, for jeg tror og jeg ser nok det at her i Norge er vi en nasjon igjen som vi har snakket om tidligere, som er en velferdsnasjon, og det er mange det er så mange forskjellige ting som drar en ung gutt i forskjellige retninger, at det å jeg er veldig åpen for at du skal være allsidig lengst mulig, ja, det oppfordrer jeg til, men når du har først valgt fotball, så skal det legges ned det arbeidet som trengs. Ja, for det er jo ikke nok å ville det, for du må jo få det ut i handling også, sant? For ja. Det krever jo mye, sånn som du sier, noen fotballer utvikler seg. Du er jo heltidsutøver. Jeg ser jo på disse her, det er en sånn her Equinor-serie som går om disse unge landslagsguttene, ja. Det er neste generasjon eller noe sånt. Og det blir fort alvor, og det krever det alt for sinnssykt. Det blir alt for fort alvor, ja. Men da er det på det mentale plan ofte, og jeg har nok inntrykk av at i Norge så blir de for de blir happy for tidlig. Ja. De får det for godt for tidlig, og de mister den sulten som kreves for å ta de siste stegene til å bli toppspillere. For det er så du sier, vi utvikler veldig mange talenter, gode fotballspillere med ferdigheter, basisferdigheter som er veldig gode, men derfra til å bli en ener som kan prestere hver uke i Premier League for eksempel, det krever noe spesielt. Ja. Det er litt sånn som når du skal møte da Drogba. Ja. Du må være litt i hovedet da. Han kommer til å kjøre deg i 95 minutter sammenhengende. Jeg har en del kutt i hodet etter han. Ja. Så, og da er det den ærgjerrigheten, altså den er fandenivoldske. Altså, du må ha en mentalitet for å prestere på sånt nivå. Det hjelper ikke å være den beste på innsidepassninger. Nei. Nei, sånn. Nei, og den mentale innstillingen er veldig, veldig viktig. Og den tror jeg nok... for mange av norske unge gutter mister, ja. Eller ikke inne, eller ikke klarer å holde det trykket oppe. De får det for godt for tidlig,
Og da er det snakk om bare noen prosenter på at de ikke lykkes. Mm. Tror du det er for vi er redd for å konkurrere? Altså at vi vil ha den likheten på, altså det er jo, det ene tar jo det andre, altså hvis du skal, nå snakker vi om toppidrett, ikke breddeidrett, men du skal opp der, så må jo du være konkurransemenneske. Jeg ser jo som for eksempel bare dette spillet mellom spiss og midtstopper, med munnhugger i, og det er masse som ikke kommer i kamera, og tracking på tær, og altså, det er liksom mange måter å sykes ut på. Ja, det er heftig, og det skal være heftig, og det er ikke noe kjære mor for å nå toppen, eller nå et få ut potensialet av det du har. Mm. Og det vet du egentlig ikke før du har vært i kjelleren en del ganger. Ja. Jeg føler jo at jeg må få lov å si at jeg føler vi har sovet i timen i 15-20 år. Ja, for det, kanskje det gjenspiller litt på landslag også, for nå har vi begynt å få noen gode profiler der. Men det er på en måte sånn at man snakker opp landslaget før man har gjort jobben da. Altså, skjønner du hva jeg mener? At det blir hype så mye. De profil er kommet opp av seg selv, eller foreldre, eller et apparat som ikke har vært helt norsk. Og hvis du... og jeg brenner litt for dette, fordi at jeg ser på andre nasjoner, jeg ser på nasjoner vi kan faktisk sammenligne oss med, og jeg vil ikke si at Belgia er det, men i folketall er de det. Og det Belgia gjorde, de samlet de beste klubbene i landet, de ble enige om en fotballfilosofi som de forplantet i de beste klubbene, med et overordnet ønske om å skape best mulig fotballspillere. Ingen rivalisering. De skulle skape best mulig fotballspillere. Og du har jo øulet ut fra Belgia. Nettopp. Ja, talenter. Schweiz, Østerrike, to andre land, for eksempel, så vi kan sammenligne oss i innbyggertall. Det er derfor jeg sier vi har sovet i timen i 15-20 år. Og så er vi blitt hjernevasket av Drillo-fotball. Ja. I veldig mange generasjoner så ga Drillo oss utrolig mange gode minner på fotballbanen på 90-tallet av en veldig primitiv, men effektiv spillemåte. Han gjorde jo det beste ut av det han hadde. Absolutt, men fotball, jo, ja. Fotball har gått videre, og fotball har utviklet seg noe voldsomt. Det har ikke landslaget, og det har ikke de folkene som har satt i landslagsfotball gjort. Ja, for det er 23 år siden, 98. Ja. Så det er mye som skjedde på den tid, sant? Altså, når du ser alt som vi har pratet om nå. Og det må jo være mulig at vi kan klare noe. Jeg har jo alltid tenkt på sånn, dette her med, altså jeg sier jo ikke at det er lett å replisere, men jeg tenker jo på den Ajax-modellen. Altså de får opp hele tiden, hele tiden, og de begynner med skikkelig trening. Ja, så min klubb i England. Vi har jo vært enestående i ikke bare England, men Europa på å produsere unge lovende fotballspillere. Vi har jo vært farmaklubb til Liverpool i mange år. Jeg snakket med Liverpool-fan om det akkurat nå, hvor vi fant ut Leicester og Southampton må jo gå dundrende overskudd på de der salgene sine, fordi de skaper bare nye, sant? Vi har vært eventyrlig gode, og det er en grunn for det. Det er fordi at vi har en klokkeklar filosofi om hvordan vi ønsker å utvikle. Og da handler det ikke bare om å utvikle en fotballspiller, en ung fotballspiller, men det handler om å utvikle et ungt menneske. Hele mennesket skal utvikles til å bli en klok fotballspiller når han er 17 år. Og det er forskjell. Ja, da bygger du karakterer. Da er vi litt inne på Dale Woen og gjengen der. Ja, men det er forskjell. Det er forskjell. Men du må ha kompetanse. Og sportsklubben Brann, som du var inne på, er jo redd for kompetanse. Ja, det er en heftig uttalelse, men resultatene tilsier jo sånn. Altså, vi snakker igjen om toppidrett, og da er jo ikke du bedre enn resultatene dine. Nei. Sant? Altså, så enkelt er jo det, sant? Så altså, enkelt er det. Karsten Warholm hadde for 4 år siden, så husker jeg det var et eller annet, de kalte han et eller annet navn eller noe sånt, altså han hadde ikke de prestasjonene. I dag så er han på toppen, og det vil jo tilsi at han har hatt riktig kompetanse. Han har gjort de riktige tingene og fått ønsket resultat. Og da er det noe unikum som har stått bak det. Og han, treneren til Karsten Warholm, er et unikum. Og har skapt Karsten Warholm.
det sammen med Ingebrigtsen-brødrene, gjennom Gjert Ingebrigtsen og filosofien deres. Og jeg må bare få lov å si at det Norge klarte gjennom disse to guttene, for eksempel i friidrett, på 1500 meter og på 400 meter hekk, som er så stort i verdens sammenheng, og det er så mange som løper disse distansene, så er det, vi snakker om disse VM, OL, gullet til Therese Johaug og Petter Northug, og det er bare 3-4 land som driver med langrenn. Det er en hel verden som driver med det, med friidrett. Så dette er enormt stort. Jeg tror ikke vi er klar over hvor svært det er. Neida, for det er jo ukjente idretter for oss også, for vi har jo aldri hatt noen. Altså, det er jo det som er, og det er helt vanvittig det som blir gjort. Og dette OL her, at vi har tatt de gullmedaljene vi har tatt, det er utrolig imponerende. Ja. Men samtidig er det folk som har gått mot strømmen. Ja, absolutt. Og tørde å gjøre det, sant? Og tørde å si at de er gode, for du ser på mentaliteten, og det er karakterer, og det er viljesterke mennesker som, og så har de folk rundt seg som vet hva de skal til, og foredle det, sant? For han, Gjert Ingebrigtsen, han har ikke hatt å gå over for mye anerkjennelse før det begynte å gå bra, sant? Og det er jo det, og det har gått utenfor landslagssystemet, sant? Men de har fått det til. Ja, og det er kanskje på grunn av det da, jeg vet ikke, men i hvert fall det viser jo det at du må få inn rett kompetanse, og du må få inn vinnere, sant? Og vinnere, det er noe som skiller der. Vinnerskala er fascinerende å jobbe med. Det er fantastisk, men det er mange tilnærminger til det. Og det er derfor jeg sier det, den pedagogiske evnen i dag i toppfotball for eksempel er så utrolig viktig, for hver enkelt spiller trenger en viss form for omsorg for å prestere, hvis du skjønner hva jeg mener. De må bli sett, og de må trives, og noen trenger et spark i reven, og noen trenger høylytt i rettesettelse. Men faktisk, de aller fleste trenger en arm rundt skulderen og bli fortalt at dette kan du håndtere, dette klarer du. Så det er mange mekanismer for å skape den garderoben som jeg snakker om, som er så jævla viktig. Og de elementene der er forskjell, rett og slett. Ja, da må du ha noen trygge personer rundt der, sant? Altså, jeg tenker på han der... Ja, du må ha noen som vet hva skal til, da. Og så har vært i de garderobene, har vært i det miljøet som har lykkes. Ja, det er det. Og hvem er kanskje den råeste vinnerskal du har spilt med opp igjennom, utenom deg selv, da? Nei, jeg har møtt mange vinnerskaller, og jeg har møtt masse, men de har alle hatt forskjellig tilnærming hvordan de utøver sin makt eller autoritet eller hierarki i en fotballgarderobe. Så det har vært Matthew Letizia for eksempel, som superstjerne for Southampton i alle år. Hadde jo en veldig ydmyk tilnærming til... Han virket som en rolig kar, selv om han var jo helt spektakulær på banen, og han kunne gjøre alt. Men gikk du på treningsfeltet med han, så var det ikke noe kjærme ord. Det var all in, altså. Og den første tiden jeg var der borte, hadde Graham Sune som manager, og vi hadde en del karakterer som... Carlton Palmer, David Hurst og Robbie Slater fra Australia, og Dave Besant, og vi hadde jo slåsskamper på treninger hver eneste uke. Det var tennisnivået, liksom. Men fy faen, vi overlevde hvert eneste år på grunn av den der eierforholdet vi hadde til den sterke garderoben. Og det lærte utrolig mye om de mekanismene de første årene jeg var der borte. Og dette her har jo jeg, den kompetansen jeg sitter på, der har jo jeg på en måte tilbudt Brann, men det vil jeg jo ikke ha. Nei, det er jo merkelig.
Altså, jeg tenker jo du vil være en ressurs, eller er det noen som er redd for? Du kan ikke bli tråkket på tærene? Jeg vil bare hjelpe de og ønsker å bruke min kompetanse på å kunne eventuelt være til kulissene og hjelpe de litt, men ja. Det er de om det. Ja, de om det, sant? For dette er jo noe med å bygge, jeg tenker jo også bygge den kulturen som kommer jo derfra. Fra innsiden, altså det må jo sitte i veggene, ja. Sånn at det kan overføres, og du er jo tidligere spiller og alt der, så ja, det er liksom du har kjent på mye du i fotballliv. Det har jeg, så, det har jeg. Men kanskje, det er noe vi får se. Men i forhold til det der å gå over til som pundit, du har jo vært fotballekspert, jeg vet ikke om du er litt enda på å få, så du skulle ned til Asia og ha noe på. Ja, jeg er innimellom med på show her og der. Ja. Ja. Hvordan er det da? Å sitte i den stolen der og skulle gi din vurdering? Jo, det er spennende og kjekt. Det er jo en form for prestasjon å sitte live på TV og sånt, så du må vende deg til. Og jeg husker de første årene i TV2 når jeg var Premier League ekspert der, at det er jo noe du må vende deg til og bli komfortabel med kamera og sånt, så men for meg så handlet det jo egentlig bare om å være trygg på meg og min kunnskap, og fordi jeg har tross alt vært der og kjent på de følelsene, og jeg føler at det viktigste jeg kan dele til publikum, det er jo akkurat den følelsen av å gå ut den tunnelen og føle på publikum som møter deg, motspilleren, landslagsspilleren, klassespilleren du skal opp mot til enhver tid. Du har noen oppgaver å løse der, ja. Samtidig så det er fullt trykk, sant? Ja, og det å dele de tingene inn til en seer, det er jo den spisskompetansen jeg kan dele. Så jeg synes jo det er fantastisk å kunne være i den posisjonen da, selv om jeg har valgt en del andre ting siste årene da. Ja da, men det er jo gøy å ha en variert arbeidsdag. Ja, absolutt, jeg koste meg veldig i TV2 de årene jeg var der. Og har fortsatt mange gode venner fra det miljøet. Ja, du ser jo de TV-ekspertene, spesielt i England da, der begynner de jo nesten å bli veldig kjent, altså jeg tenker på han Roy Keane selvfølgelig, karakter, og han har jo godt samspill med han Michael Richards, ja. Så det er jo blitt helt komikveld, ja, det der, så det dette er jo kanskje ja, et økende marked for den underholdning. Ja, vi må jo lage litt show og sånt, og det synes jo jeg også var viktig at når meg og Trevor Morley hadde våre diskusjoner og sånt, og det er lov å være uenig, og det er lov å være uenig på skjermen, det må ikke være sånn og sånn. Nei, for det er jo det, du sitter i en sofa med gutter og ser på en kamp, så er jo ikke noen enige. Nei, sånn. Men det skal være sånn. Ja. Sånn helt på slutt nå, det er blitt vanvittig mye penger. Det var jo mye penger den gangen når du spilte, men i dag kan ikke det sammenlignes, altså vi er milliardovergang og alt. Når fotballen mister seg litt, blir det fare for rekrutteringen når TV-prisene går opp og altså, nye fans, nye folk skal kjøpe trøyer, altså begynner fotballen på en måte bite seg litt i reven, for å si det sånn? Ja, det jeg synes det er det mest eller det jeg synes det er trist med at en ting er overgangssummene og det de betaler for en fotballspiller er helt hinsides. Men det som er trist er at de vanlige dødelige ikke har råd til å gå på fotballkamp lenger. Det synes jeg jo. Det er oppriktig trist. Og at de også som supportere ikke har tilgang og adgang til heltene sine lenger. Mm. For jeg husker hvor viktig det var for oss å sette perspektiv på hvor heldige vi var, det var det ene, men hvor utrolig mye vi kan glede supporterne rundt oss i en by, fordi alle ser opp til oss, alle, dette er jo mer enn en fotballklubb, ja, men at altså, vi kan gi noe tilbake, ja. Og der har jo egentlig Southampton vært veldig, veldig flinke
ja, Saints Foundation og in the community, og gi noe tilbake til supporterne av byen. Ja, og der skal du være med litt fremover. Ja, og sånt. Så det, og det, jo... det gleder jeg meg veldig til. Så det er utrolig viktig. Men fotball er jo blitt en milliardindustri, og det er på mange måter litt trist, fordi du får bare de rike som skal på fotballkamp og sånt, men den andre siden er at fyller de stadionene, så kan du liksom ikke argumentere mot det. Nei, det er jo det, sant. Men det er denne evige veksten, det er ingenting som vokser inn i himmelen. Nei, det er det ikke. Men det, ja, det må møte en eller annen terskel på, ja. Ja, på en eller annen gang. Og i alle fall gi denne, jeg tenker at det er mer enn en fotballklubb. Det er, betyr noe for barna, det betyr noe for de som kanskje, de kan, ja, de kan gi så mye mer, og da må ikke du glemme de som har bygd dette. Det må de aldri glemme. Nei. Det er helt sant. Ja. Klaus, tusen hjertelig takk for to herlige prater, jo. Og takk for alt det gode arbeidet du gjør. Masse lykke til med Saints Foundation og In the Community og Mental Helse Norge, alt det du gjør, og for den du er. Takk så, for det. Ja. Takk for det. Veldig hyggelig å være her. Ja, så, det var det. Så det hyggelig prate. Ja, jeg håper vi får sjanse til å gjøre det igjen en gang. Ja, så dette, det får vi til, vet du. Den er god. Yes. Da er Andre Siden podcast tilbake igjen neste uke. Du kan følge den på Facebook, du kan se den på YouTube, og lytte den på Spotify, og vi er på Instagram, og you name it. Alle veier. Ja, takk for i dag.